Jeg har fått tak i en førsteklasses flybillett fra Qatar Airways som går for å være det beste og dyreste flyselskapet i verden. Det er en Rolls-Royce i lufta. Noen av disse flybillettene koster godt over 150 000 kroner. Vi har førsteklasses lounge i Dubai som går for å være en av de mest luksuriøse first class loungene i verden. Det blir bare fetere og fetere jo mer du kommer inn. For å prøve å gjøre turen verdt det skal jeg drikke grisedyr champagne med begge hendene. So we want a bottle of champagne. Men for å virkelig sette pris på en ordentlig førsteklasses billett må vi selvfølgelig fly economy og business. Først må vi teste økonomiklassen, det er det de vanlige kvega flyr. Så du lurer på hva et kveg er? Da har du antageligvis sett. Få opp et lite bilde. Kveg, det er arbeiderklassen. De som gjør som det blir fortalt. Også kjent som saueflokken. Og for å kompensere med den lille blindplassen, så skal vi gutta drikke GT'er som aldri før. Altså, vi skal tømme barskapet på det flyet. Bare for det er så rev av beinplass. Skjenk meg drit da, og spøtt meg i øret. Jeg må ha en drink bare for å håndtere køen her. Ja, nå skal jeg ikke prate bare om drikke, men det er jo jævla lang kø. Her er det blitt stoppet og ransakt, og den sekken skal under setet. Nei, putt den opp i hylla, ja. Alright, vi har fått satt oss. Kan jo bare begynne med beinplass. Den er ganske skittig. Jeg er jo 1,67 høy, og kjenner at jeg kunne trengt mer plass. Så at det blir GT'er, det er ingen tvil om. Anyways, vi sitter ganske trangt. Det er liksom ikke sånn komfort. Du går på plass med alle, du står i kø. Ja, det er bare så langt en ganske sånn kveg-experience. Noe jeg tror vi ikke kommer til å erfare på hverken business eller førsteklasse. Da tror jeg du bor det først. Ja. Eller private jet. Jeg håper du får en egen liten lounge på first class, altså jeg er så jævlig gassed. Ok, de aller fleste av oss har flyttet økonomi, vi vet hvordan det er, altså sånn, det er liksom ikke så spesielt, det er trang beinplass, det er dårlige seter, du får vondt i ryggen, de bak deg begynner å sparke når du legger ned setet, det er liksom, det er the fucking basics. Du må drikke fra deg alle fem sanser for å klare å håndtere den flyturen, liksom. Det er det jeg holder på å gjøre nå, bestilt hele barskapet. Anyways, jeg tenker at vi må over på noe dyrere, altså, sånn helt ærlig, fordi det er ikke noe unik opplevelse. Vi går over på business. Og den koster faen meg 30-40 000 kroner sete. Så for å ha råd til de videoene her, så må vi ha en samarbeidspartner. Og derfor har vi nå gått i samarbeid med Atlas VPN. Jeg kan nå se for meg at en del av dere besøker en god del lugubre nettsider som aldri burde se dagens lys. Neida. Men med en VPN så blir du rett og slett vanskeligere å overvåke, du blir mindre tracka, du er mindre utsatt for hackere, og du har en tryggere opplevelse når du surfer rundt på nett. Akkurat nå har de tilbudt i 3 år hvor du får tilgang for $1,99 i måneden, altså under 20 spenn i måneden, 3 års tilgang. I tillegg til det så har du 30 dagers penger tilbake garanti. Med Atlas VPN så kan du endre posisjonen din, sånn at nettsiden du surfer på tur du er i et annet land, som for eksempel Netflix Norge, har ikke tilgang på alle seriene som de har i USA. Det du gjør da, bam, endrer du posisjonen din til USA, sitter i den der lille trange stua di, Toten eller hvor enn du er fra, og ser på de største og de beste seriene i USA. Med Atlas VPN kan du også spare tusenvis av kroner når du kjøper flybillett på nett. Ofte er billetten mye billigere andre steder i verden enn med norsk IP. Så jeg sier igjen, for under $1,99 i måneden, det er snakk om under 20 kroner, så får du tilgang. Og er du ikke fornøyd, så får du penger tilbake med en 30 dagers garanti. De har bygd en helt jævla ny flyplass her. Det var state of the art. Gjelle hadde faen meg 2 Mac'er, 1 kamera, 50 kabler. Greier som sikkert tar 30 min å få gjennom på Gardermoen. Jeg tok det 2 min. Det er det sykeste du kan på av fly. Så nå er jeg faen meg jævla spent, ass. Jeg håper det er sånn 3 forskjellige servitører. En kommer med sjampis, en kommer med mat. En spør om massasje, en fjerde kommer inn og sier «You want a cigar, sir?» «Fuck yeah, I want a cigar!» En femte kommer inn, lighter sigaren min, en sjette kommer inn og masserer foten min. En ting er for sikkert, det er en kø der, den skal jeg faen ikke stå i. Ok, vi var lovlig sent, det er last call når vi så hvilke gate vi skulle på, så vi er jævla sent ute. Utrolig lang, lang kø, men heldigvis har det fått business class, har sin egen lille kø. Vi gjør bare det vi får beskjed om. Det er veldig synd å måtte gå foran alle. Men her er first og business class. Altså sånn, vi sniker oss inn her. Altså sånn, ja, vi går i dress. Vi snakker business. Vi driver business. Realiteten er hard for mange. Det er en hard verden. Hva, skal jeg endre det? Nei, jeg spiller kun av reglene som er satt. Åh, 9B. Juhu! Her er meg. Dette er min lille lugar. Da har vi fått satt oss. Altså sånn, jeg... Det er jo en nødvendighet det å få lukket
døren til legaren sin og få stengt ut i kvegen da. Fy faen, sjekk kvega her ute. Fy faen, stakkars kvega. Skal sitte på den flighten her i 7 timer. Da kan jeg velge sitteposisjon. Ser du hvor mange posisjoner jeg har, eller? 2, 4, 6, 8. Ja, 8 forskjellige sitteposisjoner uten å overdrive. Eller, jeg kan for eksempel... Ok, nå er det masse aktivitet over hos Gjøller. Jeg ser flyet står nesten og hvert inne kommer over til den. Så la oss se hva Gjøller gjør, det jævla svinnet sitt. Det er sikkert å drikke sjampis. Faen, har du fått burger allerede? Klokka er 2:15, faktisk 2:15. Gjølle er giret på å legge seg. Jeg fikk nettopp beskjed om å holde kjeft, fordi jeg har visst nok pratet for høyt siste timen, uten å merke det. Jeg har jo bare bestilt og bestilt og bestilt, og hun har servert og servert og servert. Så teknisk sett, så er det så skjær å skylde. Gir jo meg 5-åringer, ikke i vodka, shots på rullebom. Ja, hva tror du da liksom? Tror jeg skal holde kjeft da, eller? Jeg prøver å si til Gjølle at kom an, mann. Nå er vi liksom på business her. Vi kan prate business på business. Men Gjølle vil legge seg. Fucking loser. Åh, oh, Jesus Christ. Det var det vi hadde for business. Jeg må også være så ærlig å si at vi spilte inn første klasse før business. Så vi får se hva som venter oss der. Ok, så da har vi finnet flyet. Economy er der. Første klasse er her. Så her skilles våre veier, boys. Jeg skal prøve å bestille en drink ned til dere. Alkoholfri GT. Ok, vi står i første klasse. Man skulle kanskje tro at man ble eskortert direkte til en lounge. Det gjør vi ikke. Vi må stå i kø vi også. Ikke så lang kø da. Men ingenting skjer enda. Vi må sjekke inn alt sammen. Ok, hva faen? Det tok jo jævlig lang tid. Gutta ble ferdig før oss. Så det er visst nok en av verdens sykeste flyplasser, men de har faen ikke fast track engang siden å stå i kø med kvega. Vi har brukt 30 minutter nå på å vente. Snorre og Sondre går faen meg foran oss, og de er kvegeklasse, de er økonomi. Det er det dummeste av det dumme. Nå befinner vi oss i lounge-mekka. Her har du Gulf Air, Falcon Gold Lounge, Moraba Lounge. Ok, Qatar Airways. Skal vi se her da. Det var vist nok vanlig loungen til Qatar Airways, ikke first class lounge, så nå må vi gå for å finne førsteklasses. Alright, etter mye om og men fant vi det, Arlan first class lounge. Nå er jeg spent, gutter. Ok, vi kom oss inn, det var kids area med en gang du kommer inn. Der har vi noe bollebokk. Nei, jeg tør ikke å spise det faktisk. Den her kan jeg spise. Smaker som stirina kaker. Digg var det i hvert fall. Gjør det, jeg setter oss ned. Det blir bare fetere og fetere jo mer du kommer inn. Ok, vi har fått en slags meny her. Har du drikke, alt av sparkling water, champagne, alt sammen. Pasta, salat, supper, snacks, appetizers, burgere, wraps, omeletter, frokost, indisk, italiensk, fransk, dansk. Du har tysk dunkelbær. Dette er det vi drikker. Hei, så vi want a bottle of champagne and one Hennessy as well. Vi har hentet en ekstra hjelp. Hun fikk bært fram et ekstra bord. Vi har ett bord til drikkevarer og ett bord til matvarer. Medisinering og næring. Det eneste jeg skal si er at hvis jeg klarte det, så klarer dere det hjemme da. Og det er derfor jeg valgte også å lansere et kurs nå, som kommer til å koste 50 000 kroner i måneden. Det eneste du gjør da, det er å gå inn på vestlin.com, signe deg opp. Da er det 50 000 kroners engangssum, 20 000 kroner etter det. Og så kanskje du også en dag kan fly første klasse, eller business da. For noen er det jo nok. Thank you very much. Kjendiser og milliardærer, de gidder ikke å sitte og vente. De rike betaler for komfort, nummer en. Nummer to, tidsbesparelse. De gidder ikke å stå i kø, de gidder ikke å sitte på tog med kveg. De sitter med et kveg nå. Det er bare kveg nå. Altså, man må virke opp til privat. Må vi kjøre oss konkurs for å fly privat? Ja, kanskje vi må da. Vi kommer ikke noe på før, det er helt på trynet der. Så jeg har tenkt å lage en kul TikTok-video, så det vi gjør da. Vi venter til alle har gått på, og så skal jeg få til å se som jeg går på alene. First class for me and him. Alright, so you can go straight and left. Straight and left. Thank you. Thank you. Hi. Jeg har fått satt oss, jeg kjenner jeg bare forbanna skuffa. Jeg prøvde uansett å bestille meg en gin tonic for å senke nervene, senke forbannelsen og håndtere dette greiene her. Det fikk jeg ikke lov til, de har ikke lov til å servere det før etter take-off. Bartender. Jeg begynner tydeligvis skiftet sitt når jeg er i lufta. Det var faen, bare se på det, folkens. Det føles
som business. Det jo, jeg trodde jeg fikk en egen jævla lugar. Jeg trodde jeg skulle få en dusj. Jeg trodde jeg skulle få flere mann som på en måte serverte flere av mine trengsler. Men her det en dame. Jeg har ikke fått champagne i gang. Kjenner jeg pist, ass. Det de verste penger jeg har brukt hvis det fortsetter sånn her. Det burde ta seg opp. Perfekt. Jeg har fått lagt meg ned i min store trøst. Men vi skal i hvert fall i maten har en sjanse, så jeg trykker på knappen. Mens alt det her skjer, så må jeg altså si til dere at jeg sitter jo og får massasje i setet. Faen da, kommer ikke lenger opp? Nei! Den skal ikke ned! Nei! Der da, den går opp, den går ned. Sånn ja. Der! Kjøler påstår nå at det her 3 retter. Altså 1, 2 og 3. Det for dumt, eller? Da blir jeg synd av. Det var greit, det var jævla lite da. Normalt har folk flyskrekk her, jeg har for mye promille til det, jeg er for forbannet til det. Fordi det viste seg at den 4-retten vi fikk på bordet her, det var faktisk 4-rettersen. Er det mulig liksom? X antall tusen har punget ut for det greiene her. Vi kan ikke drikke opp penger heller. Enten så må vi bestille en flybillett med lengre distanse. Det skulle være et stort fly, vi sjekket det, det skulle være første klasse. Eller så må man gå the extra fucking mile og fly privatfly. Hva tenker dere? Helt ærlig, jeg tenker sistnevnte. Skyt ut i kommentarfeltet, for jeg kjenner jeg ble pissen også.